Men Gud släpper okkur ikke og i heson at løyta etter. Hei, hjertelig Vakurleiki.fo og i dag så vil jeg holde fram vi evninum kyn. Hesaferð partur 8. Og i dag så vil jeg ta om forlovelse og vinaband og det som tilhører. Først så vil jeg ta om vinaband. Og i første Mosebok kapitel 8 og kapitel 2 lærer vi at først har vi tørv av vinaband vi god. Gud har skapt okkur og gjever okkur liv. Det øysene Gud som gjever okkur evet liv vi trygg av han. Vi tar av i partur 6 at Gud skapte mennesker vi og noen tørve av vinabond. Vi andre mennesker som Gud ikke kunne oppfylle. Tui gav Gud Adam i Eva. Vi har tørv av vinabondon, gjøkken familie, viner etla meka. Som viner kunne vi være kjenslige bonden til okkara vin, og elska han av ødlom okkara hjärsta. Hetta satt en vin av samme kine etla hinun kinon. Men ta talan vinaband vi øyne av hinun kinon, kjøtt av sterskar vinabandskjensler flytta seg fra vinabandskærlaga til en romantisk kærlaga. Attraktion. Nu får jeg ta seg om attraktion. Attraktion nekka som Gud har skapt til endamal å løye øyne kvinno og en mann saman i tjonaband. Det tror jeg vi som ung får kjensler og kjenner på drien at hinun kinon. Gud har skapt dette og har vært endamal vi heson. Ikke alle tankar, kjensler og attraktioner og i vidmerste rødt. Tui må vi som tryggvande lesa Bibelna som ver okkara filter eller checkliste for jeg kanna etter hva skorft og rætt som vi hugsa og føla. Det så tydningamidje at venja seg, at styra og skilja mittlen tankar. Tui okkara tankar vera til kjensler som vera til attraktioner. Då vi att styra okkara tankon betur og vera gode lojen i okkara tankon, så får vi øysni at vera gode betur lojen i okkara kjenslom og attraktion. Så for å ta oss om romantikk. Romantiske kjensler kjensler og attraktioner mellom en kvinne og en mann. Og i Bibelen et åtal av romantiske kærleksøvn. Vi kan lese hasanger, vi kan lese rått. Dette virkelig sjøver om hvordan kærløgjen setter mennesker i frelse og gjør nytt liv og skaper nye møvelegger. De viser vi sine romantiske kærleger hva Guds kærløgje bjøver og gjør vi okken mennesker. Soulmates, derfor det som nu. Myten om soulmates passar ikke. Gud har ikke skapt noen soulmates som finnes voksne i høymen som perfekt til løgn. Nei, ødel mennesker fallen. Ødel hava synda. Ødel uperfekt og passer i verlega noen ytla til tøyn. Men kanskje 20% passer synder beter enn ytla til tøyn. Twin soulmate, han som du høyrer til, twin tjonafellege. Om du ikke gifter, så ta du være gifter, twin tjonafellege, twin soulmate, han som du først at høyre til. Men Gud slipper okkur ikke og i heson at løyta etter en meka. Nei, Gud gjør okkur nekvar, gåar og grøyar løybøyningar i Bibelene til en tryggvande at finna den rette tjonafellegen. Så den rette tjonafellegen fyrir hinn tryggvande en annar tryggvande. Bibelen sier nemlig at det ikke rett for under øyent åk. Det merker at hinn tryggvande gifter seg vi en vant tryggvande. Og vi at vi heldur ikke at gjøre det i forlovelse tøyne, tøy hon tilgången til tjonabandet. Som tryggvande tjon må vi ha samøyning i anda. Altså, begge må øye Jesus som frelsere og herre i vårt høyre livet. Begge øye at være andalige byggven. Til å si at teik for seg, lese Bibelene og flytje henne og tjene honom. Søvan om Isak og Rebekka en god fyrmynd i heson. Tjeneren tja Abraham fann Rebekka ved at hun tappte honom ved at djeva kamelen å drekka. Og Isak sa Rebekka første fer, ta han henne sittla stund sammen ved gode marsjene. Så de bare møttes faktisk vi at de brukte tog sammen ved gode og ikke at tjene honom. Så spør jeg så spurningarna, kan jeg se tingene, og det til ferdig perla, og det gjør det offisielt av Facebook, til øye å få se tingene på plass, og kan etter mer til langt og viner og komme kjennast. Nå får vi ta seg om forlovelse. Og den tveiver forlova rett at jeg kommer kjennast som viner. Tog endamalet vi forlovelse togene tjonaband. Så ikke være forlova, altså ferdig og perla, utan til heva til endamal at giftast.
Det kan vel mest at nøkker av tikkene som 15 til 16 år ui så ung at færre ui perla. Tog dit har ikke så mål enn at giftast. Ta bedre å boja og være viner. Og et perle, tvei som forlova, flyter seg enten imot tjonabandet eller fra tjonabandet. Og det øynest for møvlegar. Og i forlovelsetøyene øyre per kommer kjennast andalige og svalerlige. Ikke likamlige. Så les at de kommer være før for at øynest de skulle giftast og gjeras åt i andasal og likam. Likam eller sex den holdlige kærlighet som har tjonaband noen til. Og holdlige kærlighet som et luim, og det kommer trobleganer ui øyne forholdet. Det godt ui tjonaband noen, men en snavestøyner ui forlovelsetøyene. At halda seg røynan, altså ikke hava sex ui forlovelsetøyene, ometalliga sverst. Begge kjenner attraktion til hin, de så gode i annan, og de tiltrekk for annan, og tog det så områdende å være viser time fer ui forhold. Til man gjør av åren, at man ikke gå med sex til tjonaband, man setter seg det 4. Her at tøyninga mykje at det avgjører, så løs at heita som man har sett seg 4 fer at etnast. Jeg pratet til tog i nekk gift pør, som forteller meg hva de gjør det for å halda seg røyn til tjonaband. Nøkker av tåsa vi valgte å ikke være ønsamhet i huset. Nøkker valgte å fylgja smøra vi vinon og familielimon, omringa seg vi feltje som kunne stola dem og halda seg røyn. Og nøkker, de finner seg eldre veløyere som de kunne spyrja og snakka vi og hjelpa dem til de var første. Og jeg har vi øysne tåsa vi ånder som valgte ikke at mossas de ble ringforlova eller gift. Og det så nek som sier ikke vil forlova for lunge. Så i frøstingen just herere og herere som årene genga. Så det sier at vi forlova ikke alt for lenge tog og ring forlova stutta tog. Så det hokset dikken fyttel dikken vi vysa vi og tekje gauar sunner avgjør for til sjolva og at han som to til perla vi eller kjemra kjenna. Så for enda så har vi nøkker gau råd til dikken som hoksa at gjøre seg per. Vel, fjæsast eller kattøyder. Fyrsta rai ikke FYLG tøynon hjärsta. Hegg du ikke om alt nå, så kommer du ikke fra at høyre årene FYLG tøynon hjärsta. Eller, jeg måtte fylgja på min hjärsta. Hetta at liva ui nunon og fylgja hjärsta noen kan være alvorlige vandamidje. Ja, kjensler og attraksjon og tøyningar midje ui ønforholdet, men det absolutt ikke til tøyningar mesta. Ta i folk sier FYLG hjärsta noen, så mener de verlig FYLG tøynon ungdomsliston, FYLG tøynon gyrnd, tøynon holdlig og tråanon. Bibelen sier okkur nekva hjärsta og Jeremia 16:8. Svigafodlare hjärsta enn alt anna øtter det hver kjenner det. Betur råd lusta etter råvun, eller tro etter å være viser ui tøynon forholdet. Etter jeg var ikke lika cool som FYLG tøynon hjärsta, men i enda noen så for hese rådene at jeg var det større glede og større nyttsomme. Nummer 2. Ikke genga halvveis ui ønforholdet. Halvt fristen så har menner og kvinner rundt haft et avslappa forhold. Det vil si at forholdet hever ikke mal og unga kos. Jeg tenker da bare det om det. I sluken forholden vil alltid onkur sardur i endanon. Til ein personer investerar møyre i forholdet enn hin. Forlovelse ikke skapt til bare å ha onkran henge ut vi eller frutja vi i fruthyne. Forlovelse skapt til å strempa i mode tjonabandet. Forlovelse en hekka oliversam som vidt oia færa ui ødlom mjuklaga, i virginia til god og ui bøn. Det alls ikke latt å færa ui perle. Og hver jeg fær hjertet til onkron vil lete ui okkara hender, onkur fær godt okon, vil forelska okon, så hava vi og metalja større arbeid. Og vi oia ongan tog å bruka personen å oppfylla okkara egnet tråaner. Okkara egnet tråaner oia er stidlerar ui gode. 3. Let personen, vinen, tan du vel vidle forlover vi, fær høymatter møyre høylajan enn ta du møtta tøymon. Hette nekka som særlig område for mannen i forhold nå. Som andalig løyer i uttjonabanden, øyran longo i vinabandstøyene, forlovestøyene, at vise andalige bildning. Han har lett at jeg som kvinne være møyre høyleie, møyre oppbygda, ta han går til høymatter enn da kom etter der. Enda maler vi forlovelse tjonaband, og tog øyre okkara forlovelse at enderspekla tjonabandet. Kattle mennene få i bøyblene fra gode et røntsa og halka konersvinner i bøyblene åregods. Kattle kvinnerne få i bøyblene å være mannen undergjønner.
Så, men hetta tycker enda mal att de bjöd in i jent ut att halka henne. Hetta det god inte människor gör att ha det bjöd in i jent ut. Huxa ösni om kvinnan god i undergiven. Älskar hon Guds år och virusmässigt att tjäna Jesus. Och kvinnor, hetta tycker enda mal att de säger ja tack till att vara bjöd ut. Att halka mannen. Huxa ösni om tant som bjöd här ut. Halkar det och uppbygger det jäkna biblarna. Spyr dig själva, älskar han god så negativt att lättliga kan vara undergiven. Att vara undergiven märker att du har så gott allt en person att han kan täcka avgör fyra till. Spyr dig själva, kan han vara en andalig lojare i åkra tjunabande och i åkra höjme? Kan han vara papper för tvinn framtjörbad? Huxi Hetta. Forlovilsi lojen till tjunaband. Forlovilsi spännande. Det har vi så neg fra pören som forlova. Men allt som vi inte hör neg att det alls inte lätt. Så gör det i en mjuklägga. Har vi enda malet tjunabandet för eia och sök visdom ur åregods bibeln. Och hvis tid känner det så läs att tid manglar visdom innanför ett öke, så säger Gud att vi kunna be om visdom. Gud säger faktiskt omkring dikken visdom han be. Med att de långt single och aldrig har varit en förhållande. Lyckas med. Och tajt kommer känna okran under också till evast och blir hellre långur viner och se hellre nöj visst och evast. Så gjev der tui ui vinabanden hugsa ui visdomen med du forlovaver. Så lös att du kan ta rättar avgörer som är till sikning ui tjunabanden. Annars kunde du läsa böcker som heter Loveology och så det heter böcker som jag ska helt säkert anfalla till ödlom. Han är också nek otroliga avhåver ting, gosse ting bröjdas han var gifter och nek ting som han inte visste av som också är mega avhåver att lära ta en man är single. Till ofta hade jag som single ser man en mynd av gosse är gifter förlovar och allt är fantastiskt och det är bara kärnlagen. Så är det hända böcker som är visionary marriage och hessa versionen har jag läst nu som single och hon var omedelbart gå. Vi har brukt nek ra ur hesaferð långt nu andalig avväxten tryggvande och här är det två stora parter om kärlek och true loving tjunaband och hem och ett stort gröj kapitlar helt säkert hvis det inte är läst personer pt.8 från Emmas FYLG nästa värld så får jag ta om ett ämne som jag glömt med såna till det är singleness eller att vara starkare och jag glömmer såna att ta som det till folk har ofta en idé om att man är single så är man olycklig och ensammatler och det är bara inte sannolikt. Så det glömmer jag fortälja dig om allt om nästa vecka. Så just bye!